var det overraskelse da, men jeg hører Trond, og så kommer Jacqueline, og så kommer Gunstein. Og 1.59 og 2 minutter. Så fin farge du har, Sigrid. Hæ? Det er så fin farge. 2 minutter og 7 sekunder, Troge. Christian på 2.11. Morten har slitt litt i dag, så er veldig tung nå. 2.15. Øyvind jo! Skal vi se om Steinbukk-jakket har tatt sitt, Kim? Her kommer det en flott på Anne-Kathrine. Herste Jorunn, Jørgen. Vi så tomte fargen i dag, 2 minutter og 51 og 2. Ja, det var avtalt spill. Og hyggelig at du kom, Øyvind, det var gøy. 3.30. 30 sekunder til. Gjør det tilbake. Lær oss syklinga nå. Tror jeg foten er bra. 3.47. Da har vi 3.50. Vet du snart. Hvordan var starten, Louis? Første draget var OK. Ja. Lett på foten? Ja, halvveis. Halvveis? Ok. Halvveis. Det er trange budsjetter og lite flyte på lager. Har du trent mye siste med dette? Det er bra! Øyvind! Han holder ennå. Truls, jeg har noe svar på unge i løpet. Hei, Sara! Hei! Og så vet du på seltet med halvt minutt. Så det må jo være... 45 sekunder! Kommer han skadet seg, eller? Kommer Øyvind igjen. Fra Bjørn og Janne og Hildegund. Drag nummer 2, og vi passerer 1.45. Bjørn tar den på innsida der, ja vel. Slutt av Louis. God timing. Passerer på 2.25. Gunstein kommer, Jacqueline kommer. Trond kommer på 2.30 på drag 2. Godt over halvveis. Det blir good footage. Passerer på 2.55. Ser man Christian, han Stig og han Morten. 3 minutter og 5 sekunder får dere på den. Anne-Elisabeth, du får litt mer. Du får 3 minutter og 10 sekunder. Merete, 3.15. 45 sekunder så går fløyta for dette draget. Fin disponering, pass på. Ligger akkurat der du klarer å løpe. 3.25. Kim, 3 minutter og 30. Fint fart. Det er Olav. Jeg tror han er lokomotivfører i dag også. Og så er det Sigrid! Og så kan vi skimte Christian, Stig og Morten ligger fortsatt der. Samme rekkefølelse, rød. Uforandret. Drag 3. 1 minutt og 30 sekunder. Drag 3. Begynner å hjelpe, begynner å monne. Flotte bilder her fra skogen. Få se på 1 minutt og 45 sekunder på drag 3. Nå kommer Øyvind hakket her. Får du holde unna, folkens. 1.50. Gunnar leder han på 1 minutt og 59. Der blir det 2 minutter og halvveis på drag 3. Disponere. Sara på 2.25. Klarer det kjempefint. Hvis det er for tungt, så skrur du på strømmen. Skru på farta di. 3 minutter og 20 sekunder. Er ikke det deilig å høre det? Da skjønner vi som at nå... Toråge. 40 sekunder. Gunstein, sånn ser han ut til å løpe 5x4 minutter.
Kjør! Det går livestilling. At vi var bruker på torsdag. Jeg har sett fotomodell rollemodell mange ganger. Skal vi se til 2011 til og med. Ryggen har ikke prasset som meg. Han har fått en pre-warning, men se her. Se hva han får til. En Russian twist. Det krever innsats. Du hører lyden av Jørgen, så skjønner du at det er arbeid på gang. Nei, det er bare å møte opp på torsdag. Et bit her så er du ferdig, altså. Ja, ja. Parasert. Ja, han er sterk. Han har vært på sånn hit-styrketrening. Ja.